Da skal vi til Irland. Forresten, well done guys. Vi ser oss igjen i overhåpningen. Da skal vi til Irland, from Ireland. Dette også er en fantastisk fest. Det var i en finalen, og har vært med å stikke Irland plass i videre Basel Toppings popserie. Shane Green, Berlin. Okay.